Arbeiderpartiets tidligere sekretær Håkon Lie tviler på Gerhardsens forklaring om hvorfor han gikk av som statsminister i 1951. Det er jo veldig vanskelig, vet du, å slå seg til ro med at det er personlig omsyn. Da spør du jo deg selv, hva er det som har brakt landets statsminister i den situasjonen at han er trøtt og ønsker å gå av? Og det gjelder jo særlig i forbindelse med en mann som Einar Gerhardsen. Hvis hele liv er liv i politikk, og da skulle trekke seg ut. Det holder ikke, og det holder ikke fordi at det var jo ingenting etter at det skjedde som tyder på at han var trett og ville ut av bildet. Så jeg har aldri kunnet slå meg til ro med denne enkle forklaringen. Og det bildet jeg dannet med ting ligger på et helt annet område. Nå er vi igjen, Arne Strand, tilbake til en tilspisset utenrikspolitisk situasjon, hvor hele spørsmålet om landet, forsvaret av landet, er i forgrunnen. Kravene stilles til oss i forbindelse med en økning av de militære uttellingene, fra 2,5 milliard til 2-3 kvart milliard i løpet av en par-tre år. En økning av den militære tjenestetiden fra 10 til 18 måneder. Men det som dukket opp, og som slo ut, vet du, det var jo diskusjonene om den militære beredskapen. Motstand i gruppa mot tilleggsbevilgningene. Finansministeren forlanger å gå. Står på årsmøte i Oppland Arbeiderparti og sier jeg vil gå, og de fatter vedtak og ber om å bli. Og finansministeren trykker en artikkel i Oppland Arbeiderblad hvor han forlanger at landets forsvarsminister skal gå. Det er åpen strid innad i regjeringen om størrelsen av militærbevilgningene. Og bak ligger det som er verre, nemlig en økning av tjenestetiden fra 12 til 18 måneder. Han kunne løse dette da ved å la forsvarsministeren gå. Hauge er da naturligvis senteret i diskusjonen. Det vil han ikke. Det er det siste han vil gjøre. Det er hans nære venn, det er den han har stått sammen med. Han ønsker å komme ut av hele dette kranglet. Nå kan du forstå hvordan en mann blir trett. Hvorfor en ønsker seg ut av et politisk vepsebol og overlate til en annen å ta det, mens han selv tar hans jobb som Torps jobb som gruppefører, ikke sant? Fortsetter som formann i Norsk Arbeiderparti, har i virkeligheten det politiske arbeidet i sine hender. Einar Gerhardsen gikk av som statsminister, men var han ikke fremleis den egentlige partileieren? Ingen tvil om det. Det var aldri tvil om det. Etter 1945 var det aldri tvil om det.